der av Delta. Folk blir spottet, god timing der fra Delta. Uve blir tatt ut av han også. Delta, 4 kills en runde. Det er to viktige kills han får der. Får tatt ut den tredje også. Desky nyder unna han. Det går jo fort lukket en også. Men Panas. Det er nydelig under. Det er så godt. Det er nydelig å ha en Sunden Warrior! Det er sånn man gjør det med Digert!